There has even been an increase in externally supported terrorism here in Honduras itself. Men i Honduras i dag mener lederen for organisasjonen som leter etter de forsvunnede fra 1980-tallet, at det ambassadør Negroponte og hans kontakter som skapte og representerte terrorismen. Mens Negroponte var sjef på USAs ambassade i Honduras, forsvant 179 personer. De aldri kommet til rette. Berta Oliva mistet selv mannen sin, Thomas. Han ble kidnappet, forsvant og aldri blitt funnet. La CIA en ese tiempo, cuando Negroponte estaba, era el que decidía quién vivía y quién moría. Ellos desarrollaron y ejecutaron un proyecto de muerte. Negroponte debería de estar enfrentando ahorita una cadena perpetua por los crímenes que ha cometido y debería de estar en cárceles de máxima seguridad y no estar desempeñando el puesto que hoy está desempeñando. Eso es una ofensa y una bofetada a los defensores de derechos humanos, a los familiares de tantas víctimas que ha dejado en el continente latinoamericano. Det var mange som ble tatt av dødsskvadronene i Honduras. Manfredo Velázquez ble hentet en tidlig morgen i 1981. Han heller aldri kommet tilbake. Manfredos søster Zenaida Velázquez var med på å stifte organisasjonen som leter etter de forsvunne i Honduras. Hun har lett etter sin bror i 23 år. It's like having a wound that is bleeding. And every time we talk about this, it's very hard. And it's very hard to even to hold back your tears. I'm sad to know or to think that we may not be able to find his remains ever. And that we will have to live with that pain. Zenaida var med da organisasjonen for de forsvunne etter mange protestdemonstrasjoner fikk til et møte med ambassadør John Negroponte. Det ble et dramatisk møte der inne på ambassadørens kontor. Negroponte was not making eye contact with us. He will look to like to another side while talking to us. And of course, denying everything. I just wanted to shout at him and say, liar, you know. I just wanted to say that, but you know, you have to hold yourself back. It's hard. To us, he denied totally having any knowledge of human rights violations. And you know what? He promised that he would investigate and let us know later. Of course, we never heard back from him. Una época oscura en la que toda aquella persona que se consideraba como sospechosa perdía todos sus derechos. Perdía derecho a un juicio, perdía derecho a estar frente a un juez imparcial y era abusado, torturado y finalmente asesinado y desaparecido. På det statlige universitetet i Honduras hovedstad Tegucigalpa vokste det frem en sterk studentbevegelse som stod i spissen for en rekke demonstrasjoner mot USAs virksomhet i Honduras og i Mellom-Amerika. Det var ofte harde konfrontasjoner mellom studenter og militærpolitiet. Legen Juan Almendares, som i dag driver praksis for fattige mennesker, var valgt rektor på det statlige universitetet i Honduras i 1981. Rektoren hadde også markert sin motstand mot USAs mange militærbaser i Honduras. Like etter at Negroponte var tiltrådt, skulle det arrangeres nytt rektorvalg.
Almendares ønsket å bli gjenvalgt, men like før valget skulle avholdes, ble han innkalt til et møte med Negroponte på ambassadøren. Entré a la oficina del señor Negroponte y el señor Negroponte no dirigía ninguna palabra. Y una cosa extraña que me pareció es que él estaba sentado en un escritorio que estaba a una altura mayor que la persona invitada. El señor Negroponte no se movió a darme la mano. Me preguntó el señor Negroponte, ¿se va a reelegir usted en la universidad? Y yo le contesté, señor Negroponte, ¿cuándo se van a ir las tropas de Estados Unidos, de Honduras y Centroamérica? Entonces él me respondió y me dijo, le voy a responder cuando usted se reelija en la universidad. Så startet valget av ny rektor på det statlige universitetet. Dette viktige valget av universitetets øverste leder skulle deretter godkjennes av Høyesterett. Juan Almendares fikk flest stemmer og var dermed gjenvalgt. Rett etter valgseieren ble imidlertid den gjenvalgte rektoren kontaktet av Høyesteretts justitiarius i Honduras. Høyesteretts leder fortalte en utrolig historie. Si usted cuenta esta historia, yo posiblemente me maten. Y no quiero que eso ocurra. Y le quiero decir de que en realidad nos llamaron tanto el señor Negroponte como Gustavo Álvarez y el presidente de la República, Suazo Córdoba, a una reunión a los miembros de la Corte Suprema de Justicia, que había que impedir a toda costa su reelección porque usted y las fuerzas políticas que estaban detrás de usted eran una amenaza a la seguridad del Estado. Que Negroponte intervino en todos los aspectos de la vida hondureña, como por ejemplo darle orden a la Corte Suprema de Justicia. La Corte emitió un acuerdo anulando nuestra elección de rector. Yo creo que esta es una de las tantas historias que existen en nuestro país y tantos países más donde el poder militar, el poder político se ha considerado con el derecho de hacer o de hacer cualquier cosa con la vida de las personas. Gilda Rivera studerte på universitetet i Tegucigalpa. Hun deltok aktivt i protestene mot USAs virksomhet i Mellom-Amerika. En tidlig morgen ble hun og 5 andre studentvenner hentet av sikkerhetspolitiet. De ble ført til et hemmelig tortursenter. En esta casa estuvimos 6 estudiantes, 6 amigos desaparecidos por más de 8 días, torturados. Señor John Dimitri Negroponte, como una víctima de los abusos y de las violaciones de los derechos humanos en Honduras, le solicito que si todavía tiene algo de respeto a las personas humanas, cumpla con el rol histórico de contribuir con sus conocimientos, con las pruebas que usted puede proporcionar para que en Honduras se haga justicia y que las víctimas de los derechos humanos podamos estar tranquilas. One human rights violation is a violation too many. Også en av de største og mest innflytelsesrike avisene i Honduras, El Tiempo, fikk merke Negropontes vrede. Avisen skrev mye og kritisk om USAs virksomhet i Mellom-Amerika, og El Tiempo støttet de mange protestene og demonstrasjonene mot et forslag om å innføre nye og udemokratiske terrorlover i Honduras. Avisen og dens redaktør sørget til og med for å skjule flere politiske flyktninger her i disse redaksjonslokalene på 80-tallet. En dag fikk avisens redaktør besøk av USAs ambassadør. El embajador Negroponte llegó a mi oficina para hablar conmigo y desde que entró me señaló con el dedo y me dice, usted es un cínico. Entonces me quedé sorprendido, le dije, embajador, ¿por qué soy un cínico? Sí, me dice, porque usted, me dice, todos los días publica en el periódico
un cuadro donde dice que la policía no hace nada, que la policía es ineficaz, y por el otro lado, cuando se quiere aprobar una ley para combatir la delincuencia, usted se opone a eso. Entonces le dije, mira, embajador, lo cierto es que una cosa es una ley antiterrorista y otra cosa es combatir la criminalidad. Y pues yo creo que en cuanto a cinismo, yo creo que en una situación así habría que colocar eso en otra parte. There had been no substantiation of any human rights, systemic human rights violations being carried out by that unit. Si le hubieran aplicado en el Senado de los Estados Unidos un detector de mentiras, hubieran sabido la verdad. Fader James Carney var en amerikansk jesuitprest som kom til Mellom-Amerika på 70-tallet for å hjelpe de fattige. Fader Carney bodde sammen med de fattige i jungelen i Honduras og sloss for deres rettigheter. Makthaverne i Honduras likte ikke Fader Carneys virksomhet og satte i gang en svartmalingskampanje der den amerikanske presten og hans venner ble beskyldt for å være kommunister. Even if they call us communists, even if they kill us, we have to try to do something about it. We have to try to wake our people up, the poor campesino. Tell them to get organized, tell them to try to change the situation. Fader Carney uttrykte flere ganger selv at han sto på dødslisten til CIA og til general Gustavo Alvarez, den brutale lederen for Honduras dødskvadroner. Og i 1983 forsvant Fader Carney i jungelen. Han ble sporløst borte. Det førte til at Fader Carneys søster og hennes ektemann reiste til Honduras for å finne sannheten om den mystiske forsvinningen. De dro rett til den amerikanske ambassaden i hovedstaden Tegucigalpa, der de hadde fått avtalt et møte med ambassadør John Negroponte. Møtet inne i ambassaden varte i 45 minutter. Det ble gjort et hemmelig lydbåndopptak av det som foregikk. I can assure you that we will give you all the support we can in trying to shed light on the matter. I dag, mer enn 20 år senere, i St. Louis i USA, har svogeren til Fader Carney fortsatt ikke fått noe svar på hva som skjedde med presten som forsvant i jungelen. Og ambassadør Negroponte i USAs Honduras-ambassade var den gang til liten hjelp. John Negroponte seemed more interested in finding out what we learned than he was telling us what he knew. Under besøk i Honduras den gangen besøkte Carneys slektninger blant annet det lille samfunnet der Fader Carney hadde arbeidet. På mange steder delte de også ut et postkort med bilde av den forsvunnede presten. De ble også intervjuet av flere radiostasjoner der de appellerte om hjelp for å finne Fader Carney, død eller levende. Mi hermano ama muchísimo al pobre de Honduras. This was his suitcase when he came home. That's what he would bring his clothes in. He really believed living like the poor, and he would have all his things here. And I regard that as a very sacred suitcase, actually. I believe the Honduran government has done its best to try and ascertain what might have happened to Father Carney. He is reported to have crossed the Honduran border with a number of guerrillas launched from Nicaragua. Carneys familie skjønte også raskt at lederen for landets dødskvadroner, general Alvarez, holdt tilbake opplysninger i denne saken, samtidig som han prøvde å svartmale Carneys slektninger.
General Alvarez told the world, and he said that, I'm going to tell the world exactly what I know. I'll tell them that the family had a $200,000 life insurance policy on Padre Guadalupe, Father James Carney. And so they came here to get me to certify that he was dead so that they could collect the life insurance. Now, he has never loved anybody where he could understand the behavior that it was a family looking for their brother, or he lives in a world, of money and cannot understand human behavior in any other terms. Senere fikk familien tak I et brev som general Alvarez hadde sendt til ambassadør Negroponte. I brevet takker generalen USAs ambassadør for det gode samarbeidet I kampen mot kommunismen I Nicaragua, El Salvador og Honduras. Samtidig går det frem I det samme brevet at generalen var dypt bekymret over at Carneys familie drev egen etterforskning I saken. I know that the Argentinians were at the CIA base El Aguacate, and that's part of the tradition that Jim was thrown out of a helicopter. Carneys familie klarte også å få snakke med flere av soldatene I landets dødsskvadroner. Flere av soldatene fortalte at Fader Carney var fraktet til USAs El Aguacate-base. Soldatene fortalte at presten var blitt torturert og drept der. They have these prisoners in Iraq. The CIA prisoners are called ghost prisoners. They're not documented. With all this scandal, nobody knows what went on in their interrogation sessions in the CIA with these ghost prisoners. And we had ghost prisoners of the CIA in Honduras a long time ago.